Metapod. Oj, jag fick ju 1200 för den. Ja, för ja, du fick 200 XP för ja, ja. Curve och så fick du 1000 för du inte har haft den för. Oh, ja, det blir en butterfly den där. Hej allsamma, välkommen till nog en gång en ny Pokémon Go serie på min kanal. Idag så har vi ju med selves Fabian. Hallå. Hallå. Går bra? Det går bra. Så du ska vara med och hämta dig Pokémon nu. Jag har gått ett massa runder runt i Lörnparken för där är det sån massa såna Pokéstopper så jag går bara i ring och ring och ring och väntar på att den ska refresha. Men så vi går dit först eller? Det kan vi göra. Vi går jag kommer att bruka lite Lucky Egg och incense för att boosta upp Pokémon. Han Fabian kommer att få också för du är nära mig och då vill du också kunna se det på det. Så då går vi och så hoppas jag att hvis dere har fått noen kule Pokémon, ta og kommenter det nede i kommentarfeltet. Og hvis du har noen veldig sjeldne, så gi litt tips og triks for de som kanskje ikke vet så mye. Da har godeste Fabian fått en Rattata. Hvordan er man twister dem? Hæ? Går det igjen? Ja, se. Hvis du holder litt kamera litt lenger vekk fra meg, kan jeg... Det visste jeg ikke. Skal vi se. Jeg må bare se skje. Hva er det? Se det. Når du twister den, ja. Sånn som det der, ja. Så får du mer XP. Hvis du catcher den. Kan du? Nei. Er det sånn der skit? Ja. Nå se. Se, nå får jeg mer XP. Det rett at det var skott. Det jo fortsatt 100 da. Ah. Ja. Da tisser den ikke nok, ikke sant? Men hvis man, fordi hvis man spinner på balen fort nok, og så kan man kan kaste den rundt, sånn at den flyr i en bue. Dette er noen som har hardcore. Dette her er grind, altså. Jeg kommer ikke til å sove på en uke. Åh. Se her. Vi fant en sånn der svær ful. Du også den Fabian, ikke sant? Ikke sant, ja. Jeg fant den også. Ja, du fant den også. Ja, da har vi aktivert boost på her. Å, da fikk vi noen vibrasjoner. Den er ikke så bra. 153 er dugbart. Nei, men se på den stykket der da. Metapod, liksom. Vi prøver, jeg orker ikke Twitch nå, fordi den her... det er vanskelig med, som jeg sier, det er vanskelig med å kaste ut sånn som jeg gjør nå. Der fikk vi den. Veldig. Ja, ja, nå legger det også, så... men jeg håper jeg får den. Hvis jeg ikke får den, så blir det litt leire. Nei, den hoppet ut, faen. Da gir vi henne en candy. Ja. Vi gir henne en candy, så er vi helt sikre på at den... sånn. Og så kaster vi den på den der. Den er litt høyere, kanskje. Der vil du... Problemet, hvis jeg holder sånn som jeg gjør nå, så er det mye lettere å treffe den, som du ser der. Så jeg tenkte... nå er vi spent på om vi får den her. Ja! Ja da! Yes! Metapod. Oj, jag fick ju 1200 för den. Ja, för ja, du fick 200 XP för ja, ja. Curve och så fick du 1000 för du inte har haft den för. Oh, ja, det blir en butterfly den där. Så sånn ser det ut. Nå ska jag visa hur man evolver. Trycker på evolver och för få det så måste du då ge bort det här till trainern dina, men sånn ser det ut. Vi ser ikke hvilken level den kommer opp i CP. Combat point, den kan jeg. Så du hadde den ikke? Nei, det er en Pokémon nærheten. 533, det er dugbart. Nice! Da kan vi nesten gå og slå på Kenneth da, fra gymmet. Nei, det var en Pokémon her. Oi, det er en larve, det må vi ha. Det har en om. En bitte liten larve. Jeg har bare kastet et vane, for du kan twiste for å få mer XP, men jeg gidder ikke bare lille larven her, da. Så da har vi 220 XP, for jeg har jo Lucky Egg, og så får jeg litt døst. Nå har jeg litt døst og sånne ting. Da skal vi evolve en til. Den her har jeg hørt at det skal være ganske bra i arena. Jeg går opp i en ball. Nå er jeg spent om jeg klarer å komme opp i 300 CP. Nesten 350 CP. Skal vi se. Oi. Åh, nesten 600. Wow. Hypno. Det var altså. Tommel opp, hashtag. Vi fant jo den fuglen jeg ville ha. Nå skal vi ta og lete etter denne Magical Fire. På magnet. Magnetkulen. Så la oss gå på jakt. Da. Enda en sug. Og den er sånn magnetisk, den voider alt her, da. What? Jo, nei. Å. Der. Nei, men jeg skjønner ikke den der, jeg. Vi fikk den. Se her. Sjekker vi klarer å catche den da, eller hopper den ut. Nei, ikke. Der fikk vi den. Skal vi se hvor mye den var på?
Det var som jeg sa, det lagget i stad. 600 XP, det ikke dårlig det. Ja, en gang det sto at jeg hadde den, men den bugget seg opp, så da fikk vi to av den, tydeligvis. 135, ja, det innenfor. Se, vi fant en ny, rar Pokémon. Vi må bare kaste den riktig. Å, første forsøk. Klarer vi catchen på første forsøk, det? Yes, jeg fikk den. Tada! Jeg får høyere enn deg nå, ja. Ja, det bør variere, tror jeg. Varierer litt, tror jeg. 600 XP fikk jeg for den. Den var kul, da. Den var faktisk veldig kul. Det er en sånn der kjeller. Ja, det skal... Den var jævla kul. Så vi er i området på House of Nerds. Her er det ganske... Her på løren. Det er ganske bra Pokémon her rundt omkring. Jeg lurer vi skal gå nedover her, altså. Jeg filmet ikke at jeg kastet ball på, men vi catchet en krabbe. Og jeg og Lloyd og Valde var ute for å få en krabbe. Dette er jo den lille krabben. Men vi var så nærme for å finne svære krabben, liksom. Og her var vi den lille krabben. Så den er kul, så det er innenfor, da. Da er dagen over. Vi har fanget litt Pokémon med selves Fabian. Jeg håper du likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like denne videoen. Kommenter ned i kommentarfeltet. Og gjerne kommenter hvordan Pokémon du har funnet. Så ses vi i en ny Pokémon-video. Ha det bra!